Og jeg skrev på uten mål og mening nærmest i starten. Og hadde ingen tanke om hvor dette skulle ende. Men så ble det til noe, og så ble det bøker av det. Så jeg skulle gjerne ønske meg tilbake igjen til den friheten som var der før, og den sånn ungdommelige dumheten. Dumheten er der i høyest grad enda, men den ungdommelige dumheten, den savner jeg av og til. Ja, akkurat sånn klassisk at man ikke får til å skrive, det har jeg nok ikke opplevd, men jeg har vel en kontinuerlig form for skrivesperre som er der hele tiden, i den forstand at jeg aldri blir tilfreds med det jeg skriver. Altså det er alltid et ønske etter å skrive en ordentlig bok. Altså jeg har ofte tenkt at en gang så skal jeg skrive en ordentlig bok, der alt skal være akkurat som jeg har tenkt det skal være når jeg begynner. Så på sett og vis så har jeg en sånn vedvarende, ikke skrivesperre, men et ønske om å skrive en bok som virkelig, virkelig er bra. Så derav også kanskje alle disse bøkene, det er en slags før eller siden så håper jeg at jeg kommer til den boka som jeg ser for meg, som jeg drømmer om å skrive. Når jeg skriver så kan det være perioder der jeg føler at dette her er fantastisk, og dette er over evne, og jeg er dypt lykkelig, og så videre. Og så går det fort over, og så er det da nede i depresjonen igjen. Men det er en veldig fruktbar veksling da, mellom den euforien og nedstemtheten da, for min del. Fordi jeg ønsker å komme videre i skrivinga, og når vi nå skal snakke om flere av mine tidligere bøker, så kan man jo se at det har vært en utvikling. Og det har, selv om en del tema går igjen, tror jeg, men så har det allikevel vært en utvikling, og den har tatt retninger som ikke jeg har tenkt på forhånd, og det synes jeg er spennende. Jeg hadde skrevet i flere år før det, jeg begynte å skrive dikt. Jeg skrev masse dikt, og alle var like forferdelige. Og alle sammen sendte jeg inn til forlag allikevel da. Og denne skrivingen hadde pågått lenge, inntil jeg da plutselig da skrivingen ble forløst. Og den første boka kom, og den ble skrevet veldig kjapt. Og jeg begynte med en gang på denne romanen da. Denne Omars siste dager, den er nok blant en av mine mer eksperimentelle romaner, hvis man kan si det sånn. Den består av flere typer tekster, og den er skrevet veldig intuitivt. Den er skrevet uten, tror jeg, at jeg hadde noen sånn klar plan på forhånd. Men jeg tror den har en slags sånn ungdommelig friskhet og galskap over seg, og den er skrevet av en forfatter som ennå ikke helt vet hvor han skal. Og det er det noe befriende over. Den tar jo utgangspunkt i hendelser som ifølge boka da, sto i Fædrelandsvennen 3. juli 1953. Er det tilfellet at det sto noe sånt i Fædrelandsvennen i 53 som det blir referert til her? Ja, nå er det jo en enkel sak for alle å gå inn og sjekke det da. Så jeg skal ikke si noe hverken eller om det. Det er jo også en av den første boka der jeg bruker den type kilder da. Altså at jeg henviser til
den såkalte virkeligheten, og la det spille med i en fiksjon. Så det er jo også en slags, når jeg snakker om utvikling, så er det der med å ta i bruk fakta og faktabasert material, det er jo noe jeg gjør da i denne boka, som jo jeg har gjort siden i flere romaner. Så. Men hvorvidt det står, det får leseren finne ut av. Da denne boka kom, så ble du sammenlignet med ulike typer forfattere, for eksempel Claude Simon og Herbjørnsrud og Tarjei Vesaas. Hvem var forbildene dine på dette stadiet i forfatterskapet ditt? Ja, det var vel de tre. Nei da, altså det er vanskelig å si. På det tidspunktet så var nok Claude Simon ikke så veldig langt unna. Fransk nyroman, eksperimentell prosa, til dels vanskelig tilgjengelig prosa. Jeg hadde et ønske på den tida om å bli ordentlig forfatter. Og for å være ordentlig forfatter så burde man være utilgjengelig. Var min oppfatning da. Jeg var jo ganske ung, 23-24 år, og så da var nok mine litterære forbilder også forfattere som gikk mot det utilgjengelige og mot det eksperimentelle og den type ting. Jeg var samtidig opptatt av Tarjei Vesaas, men også spesielt da tror jeg nok hans mer eksperimentelle romaner, som fremdeles blir regnet som ganske uleselige i dag, men som jeg ble fascinert av, type Tårn og Signal og Brannen og disse eksperimentelle romaner til Vesaas. Men det var allerede da, tror jeg, et ønske også om å kombinere det velkjente med det fremmede. Det har vært en sånn det har ligget der hele tida i min skriving. Altså det kjente, det ukjente og omvendt. Så det var det nok allerede. Mm. Har du noen formening om hvordan du havna inn i den oppfatningen av litteratur, at det skulle være vanskelig tilgjengelig? Nei, det tror jeg kanskje det er en sånn barnesykdom som mange forfattere har. Altså det er et behov for å markere at du er ordentlig forfatter. Og jeg kommer jo fra et veldig lite sted der ingen hverken leser eller skriver, så vidt jeg vet. Og det å skulle ta det steget å komme fra et sånt miljø og plutselig si at du er forfatter, det er et veldig, veldig langt steg. Og det er fremdeles så tenker jeg ikke på meg selv som forfatter egentlig, selv om jeg jo forstår at det er jo det jeg er. Så har jeg ikke noen sånn følelse av å være forfatter egentlig. Hvordan tror du den følelsen er? Det å være forfatter? Nei, det er vel mer at man har en mer sånn selvsikkerhet i seg. Altså, men når det er sagt, så alle forfattere jeg kjenner er jo også fundamentalt usikre. Så det kan godt være det. Jeg har tatt feil hele tiden, at jeg er forfatter hele tiden, ja, likevel. Men uansett så ligger det så identitetsproblematikk i bunnen her. Ikke sant? Det å skulle gå fra intet til å bli noe, det å skulle gå fra en sånn skogs- og jordbruksbygd på Indre Agder til å reise til Oslo og gi ut bøker og være forfatter, det er et stort steg. Og da i starten så var det et behov for meg å markere at dette var noe jeg kunne, og dette var noe jeg skulle få til. Og jeg kom jo også på den tida rett ifra
Universitetet i Oslo på jusstudier og skulle bli kunstner, for å si det sånn. Selv om jeg kanskje hadde vært det hele tiden. Så jeg hadde jo også jeg tror nok jeg var en smule arrogant også på den tiden. Og hadde behov for å slå folk i hodet med det jeg skrev. Jeg leste en bok om dette arkivet i Kristiansand, og hva som hadde foregått der under krigen, og så kom jeg over en setning, egentlig, om Louis Hogganvik. Og der stod det at han ble arrestert og satt på arkivet i 9 dager, og etter 9 dager så ble han sinnsformørket i så stor grad at han tok livet sitt. Så det var egentlig ordet sinnsformørket som gjorde at jeg i det hele tatt ble nysgjerrig på dette her. Så det er veldig, veldig små ting som skal til for at jeg kan skrive en roman, eller at det havarerer da. En annen ting som jeg hadde først, det var titelen. Jeg visste at boka skulle hete Himmelarkivet, men jeg visste ingenting annet. Så jeg hadde titelen først. Og det er da den første boka der jeg går i veldig nærkamp med den virkelige historien og virkelige personer og sånt. Det begynte med at jeg kontaktet familien til Louis Hogganvik, og på det tidspunktet så var hans yngste datter fremdeles i livet. Og da jeg sa at jeg lurte på å skrive om hennes far, da svarte hun nei, det skal du ikke gjøre. Og da tok jeg et nei, for å si det sånn, og la det bort. Og så gikk det en tid, ikke så veldig mange dager, og så kontaktet hun meg igjen og sa at nei, du skal skrive dette likevel. Så hun skiftet helt mening da, og inviterte meg hjem, og der var også hennes barn, og i løpet av en kveld så skjønte jeg at dette skal jeg forsøke å skrive. Så det var første gang at jeg kom sånn i nærkontakt med, altså det var et steg da fra den rene fiksjonen og inn i noe som da er en type urein fiksjon, som jo jeg har oppholdt meg etterpå i stor grad. Altså det med å sette sammen det rent fiksjonelle med det faktiske. Og det førte med seg veldig mye. Det fører med seg en høy grad av etisk bevissthet, fordi du kan ikke bare skrive hva du vil, på hvilken måte du vil. Du må veie dine ord, som det heter, i mye større grad enn hvis du er herre over ditt eget stoff. Himmelarkivet var en vanskelig bok å skrive fordi nettopp på grunn av dette. Det var veldig mye avveining av etisk karakter, men det var også vanskelig å rett og slett vite hvordan en historie skal fortelles som du selv ikke har et eierforhold til. Og det er det mye av skrivinga handler om for meg. Det er å få et eierforhold til stoffet. Og det å ha en forankring i stoffet. Så det er det virkelig forfatterarbeid hele tiden, det er å finne den forankringa. Og forankringa i Himmelarkivet, det handler jo om at jeg begynte å skrive meg selv inn i teksten. Altså en jeg-forteller som ligger ganske tett opp til forfatteren. Du merker jo ganske tidlig om det er et løft i teksten, eller om den teksten ikke liksom løfter seg da. Så du merker tidlig om det er noe som ikke stemmer da. Og jeg merker nok dette tidlig her, at jeg kan ikke bare skrive denne krigshistorien. Altså det handler om Louis Hogganvik. Han blir arrestert, han blir torturert, han blir
Han tar livet sitt, og han blir senket i havet utenfor Oksøyfyr. Så han blir aldri funnet, så han forsvinner jo bokstavelig talt. Men jeg kjente at skal jeg skrive dette fra da 2007, som var året da jeg skrev det, så må jeg ha ikke bare en forankring i meg selv, men en forankring til vår tid på en måte. Så det måtte være den boka jeg ville skrive, det skulle være en bok som var forankret på en måte i vår tid og i mitt liv, og ja, at den skulle skrives av en person som ikke har forutsetning for å skrive om det vedkommende skriver om. Altså, jeg har jo alltid følt at krigen var noe som tilhørte mine besteforeldre. Og det var noe som man aldri kunne forstå hva var for noe. Selv om man kunne spørre og alt sånt, så var det aldri en følelse av en erfaring som du aldri, uansett, vil kunne klare å bli i besittelse av, ikke sant? Det kan man jo ikke med andres erfaringer heller. Men det er jo også en forfatters arbeid da. Det er jo nettopp å viderebringe erfaringer, både egne og andres. Og da handler det om å finne forankringspunktet i stoffet, som gjør at du kan viderebringe andres erfaringer. Så det var en ting jeg gjorde, var jo da blant annet å sitte og skrive nede i torturkjelleren på arkivet, og skrev på den ansvarlige skrivemaskinen, en gammel skrivemaskin som ingen trodde virka. Men jeg satt inn et ark, og så begynte jeg å hamre ned en bokstav, og etter en ganske lang tids hamring, så begynte bokstaven å tre fram på arket. Så begynte da dette blekkbåndet da å fungere. Så satt jeg der og hamret ned, og det var et veldig fysisk arbeid å skrive på en gammel skrivemaskin. Så jeg skrev da, jeg plasserte meg selv da midt i den stedlige kjernen for hele dette dramaet da. Det er en veldig konkret og egentlig banal ting å gjøre, men selv til tross for det så påvirket det min skriving mye. Og det kom tilbake til det jeg sa. Jeg tenkte at det du skriver nå, det er viktig, og det er viktig på en ny måte enn det de tidligere bøkene har vært. For det er viktig fordi det handler da helt direkte om virkelige personer og virkelige personers liv og deres etterkommere og deres liv. Så alt jeg skrev, det fikk en ny type tyngde. Så det var det som skjedde med Himmelarkivet, og ikke minst tida etterpå den romanen kom, og hvordan den ble mottatt av familien og datteren til Hogganvik, som jo ikke hadde snakket om dette på 60 år. Hun ble plutselig alt dette kom tilbake igjen til henne og mot slutten av hennes liv, og jeg tror hun opplevde det som noe positivt. Og et av barnebarna sa også til meg at når denne boka har kommet, så har endelig bestefar fått en grav. Og det at en roman kan være en grav, det var en ny tanke for meg, men det var veldig fint å tenke på, at de tok det imot på den måten. Jeg står jo i stor gjeld til den boka, men den har jo også kanskje overskygget en del av de andre. Og det er noen som tror at det er den boka jeg skrevet. De sier at de har lest boka mi, og da mener de den, da, men det er jo da en del andre bøker jeg har skrevet. Men fremfor alt så er jeg jo en stor takk skyldig til den romanen. Den har gjort meg synlig som forfatter, den har brakt meg ut i verden som forfatter, den har, ja, i det hele tatt, den har forandret veldig mye på både hvordan jeg er som forfatter, og også hvordan jeg
er som en offentlig forfatter. Når jeg skrev boka, så følte jeg at dette det siste du kommer til å skrive. Jeg følte at det kom ikke til å komme noe mer etter dette, og det var jeg jo dum nok til å si i mange intervjuer etterpå. Hvorfor hadde du den følelsen da? Det var nok fordi jeg følte at jeg ga alt jeg hadde da, og det gjorde jeg også. Jeg ga alt jeg hadde, og det var en del temaer som samlet seg i den boka, som jeg hadde vært så vidt inne på før, som jeg liksom samlet seg der, og så tenkte jeg, etter dette så kan jeg ikke skrive noe mer. Men så kom det jo en roman året etterpå da, så det var jo ikke helt troverdig det jeg sa, men det er en følelse av at dette var det siste. Men jeg følte også at det var en god bok. Apropos det jeg innledet med, at jeg aldri er fornøyd og tilfreds, så følte jeg at her er det veldig mye som stemmer. Her er det veldig, den var veldig enkel å skrive. Den fløyd sånn naturlig av seg selv, og det var en befrielse å skrive. Det var alt det som hører til den optimale skrivinga, det er at du skriver over evne, at du skriver bedre enn du egentlig kan. Alt det var til stede da jeg skrev det. Men det var også en bok som jeg aldri hadde tenkt på å skrive før jeg begynte på det også. Det var, selv om det er en historie som jeg har kjent til og visste godt om og alt det der, så har jeg aldri slått meg at jeg kunne skrive noen roman om det. Ikke fordi jeg tenkte det var etisk feil, men jeg hadde rett og slett ikke noe form til det. Jeg visste ikke hvordan det skulle gjøres, inntil jeg da plutselig fant en form på det. Og da stemte bare alt. Men du sier at dette er noe av det du har følt var best når du skrev det. Men likevel kan du prøve å si noe om hvorfor han fikk så stort gjennomslag? Hva er det med denne boka her som appellerer til et så stort publikum? Det er jo litt sånn sammensatt av flere ting. En del er litt sånn flaks og tilfeldigheter. At jeg hadde skrevet mange bøker før, og det er min 9. bok, så det var veldig mange som visste om meg som forfatter og sånt, og som tenkte at liksom, nå har tiden kommet, og nå skal vi løfte fram denne boka. Det er en ting. En annen ting er at det er dette virkelighetsaspektet. Det er en virkelig brannstifter, det er en virkelig familie, det er en virkelig bygd. Alt er virkelig. Det er en annen sentral ting, og så er det at den har jo også innslag av nesten sånn thrilleraktig, det er en spennende bok, men det er ingen kriminalbok, for leseren vet jo ganske i starten hvem som er brannstifteren, så det er ikke det som er spenningen. Men den har innslag av sånn, den type spenning, men så tror jeg det er også, det går mye på det eksistensielle nivået da, det handler om forholdet mellom altså barn og foreldre. Det handler om dette ekteparet som som langsomt forstår at det er deres sønn som er forbryteren her. Og leseren ønsker å vite hvordan dette går, og det er den der klassiske at man vil vite hvordan dette går. Så det er mange sånne motorer i boka, tror jeg, som gjør at den slo an, men samtidig så tror jeg man skal ikke underslå alle disse mekanismene som hele tiden finnes i bokbransjen og i det kretsløpet, at når alt spiller på lag, så plutselig så sier det pang, og så skjer det som skjedde da. Noe av faren for meg når jeg skal skrive romaner som beveger seg i dette landskapet, det er at jeg må være
forsiktig med hvordan jeg innhenter informasjon, rett og slett, for min egen del. Jeg må beskytte meg selv til en viss grad i den prosessen. Hvis ikke så kan jeg risikere at det ikke blir noen roman. Og i tilfelle Himmelarkivet i tilfelle Før jeg brenner ned, så var det jo som sagt en historie som jeg kjenner til og sånt, og jeg visste også hvem jeg kunne snakke med, som kunne fortelle meg mer. Men jeg var også klar over at det var en del som ikke ville at dette skulle skrives om i det hele tatt. Også blant de som sikkert hadde noe å fortelle. Så jeg måtte være varsom på hvem rett og slett jeg kontaktet underveis, for at jeg ikke skulle bli møtt med en type sånn, ikke motstand, men at jeg måtte på en måte, jeg er helt avhengig, jeg kan ikke gå inn og skrive noe som jeg vet veldig mange ikke vil jeg skal skrive, fordi at jeg ikke er opptatt av jeg er ikke opptatt av sensasjon, jeg er ikke opptatt av å såre folk eller henge ut folk eller sånt. Jeg er opptatt av å skrive gode historier. Det er egentlig det som er mitt hovedanliggende. Men på den veien, og i og med at jeg har gått inn i dette her virkelighetsfeltet, så har jeg jo da vært avhengig av å ha informanter, å ha kilder, og forholde meg til virkelige personer og sånn, underveis. Og de må på en eller annen måte ha en type velsignelse fra, ikke sant? Så jeg kan ikke, det er min måte å gjøre det på, fordi at hele prosessen der er så skjør for meg at den står i fare hele tiden. Så når jeg skrev Før jeg brenner ned, så snakket jeg med ganske mange, og de aller fleste var villige til å snakke med meg og fortelle, men ikke alle. Og det var en ting å snakke med folk, men jeg fikk jo veldig mye stoff da. Og det er ganske mye av det som jeg fikk som ikke er med i boka. Og det handler om det jeg var inne på. Det handler om at jeg skulle skrive en roman, og målet var at det skulle bli en så god roman som mulig. Og da er det sånn at man må ta hensyn, men man kan ikke bare ta hensyn hele tiden. For ellers så blir det ikke en god roman. Så jeg har tatt hensyn, men jeg har også skrevet fram så mye som jeg har funnet nødvendig for å skrive den romanen som det ble. Og jeg har jo fått både motbør og medgang, holdt jeg på å si, med den boka, men aller mest positivt. Aller mest positivt, fordi når man først skal skrive noe, og det er litt sånn som datteren til Håganvik sa i Himmelarkivet. Hun sa at hun ville jo først ikke at jeg skulle skrive, så sa hun, jo, du skal skrive det, og så sa hun også at hvis du skal skrive dette, så skal du skrive alt. Hun gikk på en måte fra ingenting til alt. Det er også med Før jeg brenner ned. Når jeg skulle skrive dette, så måtte jeg ha med hele bildet. Jeg måtte ha med, om ikke alt, så i hvert fall nesten alt. For at det skulle bli det ble. Altså igjen så trekker du jo inn din egen livshistorie i denne boka, og det har blitt sagt at det er en parallell historie der med denne brannstifteren som er cirka 20 år gammel, og så legger du også inn din egen, hvordan ditt liv var når du var på den alderen. Hva var grunnen til at du gjorde det? Igjen så handler det nok om å finne fotfest i historien, og finne ut av hvordan historien skal fortelles. Og det begynte da med at jeg bare skrev om branner og ild. Og etter hvert så var det en sånn følelse at en sånn
det finnes en annen roman her under alt dette, disse brannfortellingene. Og den andre romanen, der kom dette jeget da fram, som likt på meg selv. Og det skapte en slags sånn ny type, flere dimensjoner i teksten. Det skapte en sånn, som du sier, parallell historie, og det skapte mange forbindelseslinjer mellom brannhistorien og min egen historie, mellom min fars historie og andre personers historie som blir rammet av branner og så videre. Så det skapte rett og slett en mer sånn rikere nett og dybde i boka. Så det føltes som at det skulle være med, og at det var riktig å gjøre. Og også fordi det rent konkret så det en historie og en hendelse som fant sted da jeg selv nærmest kom til verden. Jeg var bare noen måneder gammel da dette skjedde, og jeg ble døpt da det brant 4 steder samtidig kvelden før. Så det føltes jo, når jeg først skulle skrive om dette, så burde jeg være med selv da, for jeg følte jeg var liksom født inn i begivenhetens sentrum. Ja. Men så, det ikke bare derfor, men det veldig mange av de tingene som brannhistorien handler om, det skriver jeg også om i denne jeg-historien. Det som har med foreldre og barn å gjøre, det med om man egentlig kjenner de man burde kjenne aller best. Når jeg skriver noveller, så har jeg ofte bare bare ett sånn bilde som utgangspunkt, en scene, eller veldig knapt, og så det liksom noe man kjenner på seg at om dette kan bli en roman, eller om det kan bli en novelle, det kjenner man egentlig ganske tidlig. I hvert fall gjør jeg det. Det har rett og slett med hvordan stoffet og hva stoffet tillater deg å gjøre, og hva stoffet ber deg om å gjøre. Det høres litt sånn spirituelt ut, dette, men det er noe i det. Altså, jeg har holdt på med en tekst gjennom flere år som jeg trodde var en roman, og som jeg skrev ut som en roman. Men det ble ingen roman, for den ble dårlig. Inntil jeg har nå skrevet den om, og det viste seg at det var en tekst på bare 5 sider, veldig kort tekst. Og det var det som passet. Det liksom at klærne passet plutselig. Så det har noe med det at en idé kan ikke for enhver pris utvides til å skulle bli 200 sider, når det egentlig kanskje bare den skapt for å være på 10. Så det liksom min tilnærming til å skrive noveller, men mine noveller de ligner nok lite på liksom den klassiske norske novellen, altså type Askildsen-novellen. Mine noveller mer viltvoksne og lengre og sånt da. Så det er min måte å gjøre det på. Og titelen på boka jo et sitat som blir, det titelen på en av novellene, men hvor det sies at en bok må være øksa til det frosne ishavet i oss. Sånn cirka sitatet. Men når du har nå gitt ut alle disse bøkene, hvor mye mer vet du om hvordan du skaper bøker som har den virkningen i forhold til når du ga ut dine første? Ja, av og til så skulle jeg ønske at jeg var tilbake igjen der jeg var i starten, fordi at du hadde da, fordi nettopp da at du visste ikke så veldig mye. Og jeg skrev på uten mål og mening nærmest i starten, og hadde ingen tanke om hvor dette skulle ende. Men så ble det
til noe, og så ble det bøker av det. Så jeg skulle gjerne ønske meg tilbake igjen til den friheten som var der før, og den sånn ungdommelige dumheten. Dumheten er der i høyst grad enda, men den ungdommelige dumheten, den savner jeg av og til. Nei, så jeg vet jo lite om det. Jeg vet lite om hva som skal til, men jeg har jo allikevel visse formeninger om det. Og jeg kan jo kjenne, det har jo noe med hele tiden som jeg gjentar om igjen, hvordan man skal forløse stoffet. Altså, jeg har jo mange ting jeg kunne skrive om, og jeg har for så vidt stoff til mye forskjellig, men det stoffet det er helt verdiløst hvis ikke jeg kan omsette det. Hvis ikke jeg kan omsette det i språk og i form, og hvis ikke jeg vet hvordan jeg skal gjøre det. Så det er det handler om. Det er jo hvordan, du kan jo skrive om et glass med vann. Du kan skrive engasjerende om det glasset, eller du kan skrive helt dødt om det. Så det er jo til syvende og sist hvordan du gjør ting, og hvordan du skriver ting. Det er jo likegyldig egentlig hva det handler om. Det er hvordan du gjør det. Og det tror jeg, det er jo det leseren også vil sitte igjen med. Det er jo hvordan en forfatter skriver, og hvordan en forfatter forteller, som er det som treffer leseren. Det er liksom selve språket og måten å fortelle det på. Det er det som det handler om. Og det tror jeg i hvert fall jeg har jo noen idé om hvordan det skal gjøres da, eller hvordan jeg skal gjøre det. Jeg har i hvert fall noen idé om hvordan jeg i hvert fall ikke skal gjøre det. Og det kan være en sånn en yrkesskade. Det kan godt være bare jeg som har den yrkesskaden, men det er sånn den dype tilfredsheten med å lese dårlige bøker. Det er å se at sånn hadde i hvert fall ikke jeg gjort det. Men så kan jeg heller ikke si hvordan jeg ville gjort det, men i hvert fall ikke sånn. Så jeg har en formening om hvordan en god bok skal være. Det har jeg. Men den er vanskelig å omsette i ord. Men jeg tror alle forfattere går rundt og har helt klare formeninger om hvordan en god bok skal være. Dag Solstad sier at det skal lukte litteratur, og det kan jeg være enig i. Men det er vanskelig å forklare akkurat den lukten, men det skal lukte litteratur. Jeg har skrevet for barn før, og jeg fikk en veldig god idé. Det vil si noe som folk flest vil oppfatte som noe veldig tullete. Det var å skrive om de 7 dødssyndene for barn. Det er jo ingen som ville gi seg i kast med noe sånt, men jeg mente at det var en god idé. Og spørsmålet igjen da, hvordan skal man skrive om de 7 dødssyndene for barn? Altså de 7 dødssyndene for voksne er jo også ikke spesielt lystelig eller kommersielt interessant. Men det handler igjen om å finne hvordan man skal gjøre det. Og jeg fant fram til en veldig tydelig forteller, som da er en rotte. Og det var en befrielse å finne denne rotta. Og det var en befrielse å kunne være en rotte. En skrivefør rotte. Og kultivert, og så videre. Og skrive disse historiene. Så det er jo det alt handler om. Når jeg fant Estragon og hans stemme, så var det ingen problem å skrive om de 7 dødssyndene. Nå har jeg skrevet om fråtseri, og så kommer boka om hovmod kommer senere i år. Det å være en rotte og skrive som en rotte, det var hele nøkkelen til dette. Men Estragon er jo han er jo da både rotte og menneske, ikke sant? Han er kultivert, han kan lese og skrive, og han har bodd under gulvet hos salmedikteren B.S. Ingemann
på Sorø Akademi. Så dette foregår til en tid tilbake. Og derfor har han blitt så kultivert, da han har vært så tett på mennesker, og skrivende og lesende mennesker. Og hele dette universet er jo preget av et sånn type overskudd. Jeg tenkte at denne serien, det skal ikke bare være om de 7 dødssyndene, ikke sant? Det skal jo være, det handler om noe mer, det handler om ja, for meg handler det om fantasiens muligheter, om skaperglede, om fortellerglede, og det grenseløse i litteraturen, fordi at Estragon han kom til etter hvert til å legge ut på veldig mange reiser, og det handler også om en tematikk som har vært i mine bøker for voksne, nemlig det spennet mellom sannhet og løgn. Altså, hva er det som hva er fakta, hva er fiksjon, hva har du funnet på, hva har du hentet fra kildene. Og det handler Estragons historie også mye om, for Estragon er en veldig god forteller, men om han er sannferdig, det er en annen sak. Han er ikke helt til å stole på, men det er veldig, veldig, veldig spennende å høre på det han forteller. Men har barn i dag begrep om bare synd i seg selv? Det er jo ikke noe som snakkes om i de 1000 hjem, og i hvert fall ikke dødssynd. Nei, det er derfor jeg har tenkt å rehabilitere dødssyndene hos barn da. Nei, altså, jeg tror kanskje ikke at det er ikke noe poeng at barn skal vite at det er en dødssynd. Poenget er at det skal være en god historie, det skal være en morsom historie, det skal være en enkel historie. Og når jeg er rundt i skoler med den boka, så pleier jeg egentlig bare å fortelle den historien i den første boka om Estragon. Jeg forteller historien uten noen ting, egentlig. Jeg har noen bilder som jeg viser og sånn. Og det er en utfordring for meg å få til å holde på 10-11-åringers oppmerksomhet i 3 kvarter, bare ved å fortelle en historie. Det er ikke alltid jeg får det til, men når jeg får det til, så er det ganske magisk. Og det gjør meg sånn optimist på fortellingens vegne, da. At det faktisk går an å fortelle en historie. Og det stiller jo også krav til meg som forfatter, at nå må du se for deg denne her 11-åringen. Det er han eller hun, det er de du skal klare å holde fast med dette du forteller. Det må være veldig enkel og klar og tydelig, og ikke noe sånn utenomsnakk. Så det er utfordringen. Og det er jo en glede for meg å ha de utfordringene med å skrive for barn. Fordi du må ned på en sånn helt sånn enkel fortelling, som må ha god framdrift, og som må, ja, den klassiske fortellingen, rett og slett. Så det er noe av, det handler ikke om dødssyndene egentlig for meg, men det var en måte å tenke på rundt dette, at det skal være om de 7 dødssyndene. Så kan det godt være at det blir 8. Det kan melde seg en dødssynd underveis, som jeg ikke visste om før jeg begynte. Men det er liksom den klassiske, enkle fortellinger. Det er det handler om. Gaute Høyvold, tusen takk.